Welcome to this installment of Trollspeilet's video series. Today we are going to show you a bit of race trot training. We have a cold-blooded race trotter that we train every week. He is called Joker Elden and he's one of the very best cold-blooded race trotters in all of Norway. He has been this good for a couple of years and is still getting better all the time. In the groundwork, as in all with all horses, the point is to re-establish a gait, a movement pattern that has been lost in the horse, or reclaim the ability to move greater strides, for instance, better balance, better coordination, and we try to make the horse more flexible. This horse, Joker Elden, just set a track record on one of the hottest tracks in Norway, where all the good horses are regularly, and he set a new track record there, so he's a proper fast guy, this one. We will do this video in Norwegian, because we have the trainers and owners at the site at the moment, so we wanted to show them what we were doing, but we will provide subtitles for you English-speaking person who might be listening at this video. And I hope that this here video will give you a good introduction to how we make race trotters more flexible and more winning. Ja, men den lille tassen her, det mektige Joker Elden. Sikkert han ser mektig ut, men den maskinen her, den stopper aldri. Joker har tendens til en litt rar forbeinsbevegelse når han skritter. Den kommer her oppefra. Den manken. Har vært veldig stiv i det området her. Det er i ferd med å bli ganske mye bedre. Men samtidig som det har blitt mye bedre, så går Joker Elden både fortere og mer stabilt. Som de fleste av traverne, så jobber vi masse med stivhet. Og så jobber vi masse med koordinasjon og balanse. Han her er vant til denne jobben her. Så han er veldig flink til å jobbe med seg selv. Du ser den her hoderistingen, at han strekker seg sånn, det får han lov til. Jeg oppfordrer til det nå i begynnelsen. Kanskje vi får strekt overlinja så godt som mulig. Og samtidig så begynner jeg å jobbe litt forsiktig med at han skal høre etter når jeg dytter på siden på henne. Hvis jeg rører han med pisken på bakbeina, eller varierer litt grann forskjellig. Prøv å komme inn i problemer, eller stilheter, eller hva det er for noe. Fra forskjellige vinkler hele tiden. Det er en sånn vrikke litt på rumpa. Det er en sånn ting som man alltid strever etter å minimere så mye som mulig. Fordi når hesten vrikker på rumpa, så når man ser bekkene bevege seg i mange forskjellige retninger, så er det veldig vanskelig å få energien til å gå gjennom det området der. Riktig vei. Du ser den vridningen her sånn. Den gjør at energien tipper i feil retning hele tiden. I stedet for at den skal gå mer frem og gjennom ryggraden. Det har med stivhet både bak i hofteleddet å gjøre, som vi pekte på uten at dere kunne se det nå. Vi gjør det en gang til. Både stivhet her bak, koordinasjon i alle musklerne her bak, men også her over. Hva skjer her? Stivhet og koordinasjonsvansker over der sånn, det jobber vi mye med. Kan hende, hvis jeg er heldig nå, så klarer jeg å vise at jeg begynner med, så ser hesten veldig lang og flat ut. Og så etter hvert som økta går, kanskje vi klarer å få den høy og kort. Når den blir høy og kort, så strekker vi overlinja, all muskulaturen i nakke, rygg og bakpart, mye mer. Og da, ikke nok med at vi strekker den, men den blir lengre under belastning, så det er veldig mye med hvordan nervesystemet styrer muskulaturen å gjøre. Okay, nå begynner hesten å bli responsiv og avslappet. Avslappet betyr ikke slapp. Helt innledningsvis så var han slapp, men nå begynte han å bli litt livlig også, men samtidig
avslappet. Nå ser jeg ørene hans leite rundt og kikker etter pisken min nå, etter hva jeg ber om. Flink. Litt bedre med bekkenet sitt på den siden her, synes jeg. Føres litt mer kraft fremover ryggen, men det vanskelig å se, altså. Jobber hele tiden med å prøve å få denne, det området her ledig. Så når han trøkker til der, så skal den komme opp og frem. Men det veldig vanskelig, og den blir fremdeles litt spent rett bak. Her sånn. Det området der. Vi går til den trofaste veggen vår for å avsløre problemer. Ja, det er vanskelig, ja. Når vi går inn til veggen, så er det mye færre valgmuligheter for hesten til å plassere hofter og rygg og bein i forhold til hverandre. Da stiller vi mye høyere krav. Mye rare skjevheter og sånn her enda. Noe av hensikten med å gjøre det de første gangene, hver dag. Hver dag når man trener, er å se etter hva er det som er stivt og vanskelig i dag. Nå kan vi se. Det er mange ganger nå, når hesten setter beinet ned og prøver å gå frem, så vil vi se at det er et veldig tydelig brudd på hvordan hesten beveger seg ned i den veien her et sted. Vi kan også utvide den til det området der. Ikke så dypt muligens, men sånn som det. Men her er det som er aller tydeligst for meg. Det er sånn, sitter det fast noe. Ja. Kom an. Prøver vi å bli kvitt det hele tiden. Ja, nå klarte han det fint. Nå måtte han strekke seg godt ned og frem for å få til det. Det er fint. Han var flink. Ja. Spenner fremdeles ryggen alt for mye. Men det er det vi jobber med. Så til å begynne med nå, så vil han bli så spent i ryggen. Fordi han er kort og spent i ryggen, så vil han bli så spent der. Mye på grunn av den formen som travhestene kjører i, blir kjørt i. Ganske høy med nesa, ganske høyt også. Og det oppfordrer ikke til en lang overlinje. På den andre siden så gir det nesten maksimal plass til å strekke bakbeina under seg. Der og da. Ja, flink. Så, stå. Så, nå prøver Joker å bli smal foran, og så prøver han å sette rumpa langt inn mot, bort fra veggen. Så jeg prøver å dytte rumpa hans litt mer mot veggen, skal jeg prøve å ta han litt mer unna. Nei. Men det synes han var litt vanskelig, så han prøvde å snike seg unna. Da tar vi skulderen hans litt inn. Vent, Joker. Hei. Her også kan vi tydelig se at han faller ned gjennom banken, spent i det området. Så blir det sånn høl her og høl her, de greiene der. Det betyr at hesten ikke løfter seg gjennom ryggen så godt som vi ønsker oss. Kom igjen. Ja. Så flink. Veldig stivt på den siden her, mye stivere på venstre siden enn på høyre siden. Han holder på med tygger, og tygger så høyt at han gaper nesten. Det er typisk når man er stiv. Ja. Joker er ekstremt samarbeidsvillig når han først har fått for seg at noe er verdt å drive med. Da prøver han å fikse det hele tiden. Men hvis jeg stiller krav til han som han ikke føler seg klar for å løse med en gang, da blir han ofte litt streng i oppsynet sitt. Han tar ikke mer enn 50 øre for hverken å steile eller å sparke bakut han her. Så det er best å være våken. Ja, så flink. Men han sparker bare bakut hvis vi plager han med pisken. Så han lærer aldri å gjøre det. Alle hester kan jo det fra før, for så vidt. Nå var det mye bedre gjennom det der mankområdet. Skal vi se om vi kan påpeke det en runde til. Vi ser om vi får... Ja, det begynner å ligne på noe her. Ja, å, så flink! Ja! Så, nå kommer den mye mer opp i det området der. Mye mindre tydelige, skal vi si, humper og muskler. Så, siden han har vist at han er villig til å komme opp gjennom manken på begge siden, så begynner vi å skru opp kravet. Det vil si, i dette tilfellet, at vi får bakparten også med. Kom igjen, Joker.
Ja, jeg vet at det er vanskelig. Du klarer. Flink ut. Bra. Kom. Kom. Jo. Det er sånn at all den spenningen gjør det veldig vanskelig for noe. Få til alt de ber om. Den spenningen i rygg og manke. Men hvis vi bare jobber med at han skal bli løs, så blir han bare løs når han er helt avslappet. Vi må også lære muskulaturen og nervesystemet å jobbe hardt. Og gjøre det riktig allikevel. Så han ikke skal kunne gjøre det riktig uten kraft, hvis du ikke kan gjøre det riktig med kraft. Så når han her er helt avslappet, så er det vanskelig å se at han er spesielt muskulert. Men når han begynner å jobbe, så ser vi at bakparten er sjokkfull. Ja, ja, kom. Og nå prøver vi å få de musklerne til å virke litt annen rytme enn han er vant til. Oi, sånn. Ja, kom igjen. Ja, det var riktig ett steg, Joker. Du er flink. Ja, bra. Sånn, ja. Så nå begynner han å bli høy og kort, som vi snakket om. Det synes han er fryktelig vanskelig. Sånn, ja. Sånn, nå kan vi ha høyere form, med mindre spenning også. Bra. Nå snur vi igjen. Her sånn, er det like vanskelig å få nok spenning i høyre siden, som det er å få lite nok spenning i venstre siden. Kjempevanskelig å få han til å tørre å sparke fra på den siden her. Og det er kjempevanskelig å få han til å sparke fra på riktig måte på den andre siden. Det er ikke så enkelt at den ene siden er et eller annet, og den andre siden ikke noe. Ja, flink! Kom igjen, kom igjen. Ja, kom igjen. Ikke stoppe. Kom igjen. Ja, kom. Kom, kom. Det varierer mellom å legge på, oi sånn, legge til mer, kjør bakfra. Og skru av støtten foran. Ja, du klarer det, Joker. Flink ut. Kom. Nei. Kom igjen. Ja, den må flytte seg. Prøv. Prøv. Ikke gjør det der. Nafser du etter det med en gang til, så smeller det, bare så du vet det. Sånn, ja. Ofte vil selve sparket bakut løse ut det som sitter fast. Nå må han mye villigere til å gå. Sånn, vet du. Flink ut. Nei. Nei. Du må høre. Jo. Nei, da blir det streng. Ja, du må høre etter. Alle vet at du klarer det her. Da klarer du helt fint. Du må bare gjøre det. Ja, du må bare gjøre det, kom. Ja. Kom igjen. Ja, du må høre etter. Det er vanskelig å sparke når man klarer det, sier jeg. Hei, hei. Ja, ikke tull med meg.
Det bra for I dag, da. Ja, du flink. Ja. So that was trot training. That's a sort of a video in subtle work. It is quite subtle changes you get when you're working on a horse that is that strong and that well trained, and at the same time has these obvious limitations. I hope it was enjoyable for you all. I think I'm going to give the reins to my love again. Yeah, I'm going to talk about the next week's video, and then we're going to start showing something about what we are doing with a rider's seat. The rider's seat is, of course, very important for the aids, how we influence the horse, how we are not in the horse's way, because it's obviously important that we don't disturb the horse. There are many things to say about seats, so we'll leave that to the videos that are coming. We're going to make many, many videos on seats. Oh yeah. See you next week.